Det siste finishen. Ja. Hva heter du? Kristine Plusvåg. Stiller i bikini? Bikini pluss 160. Debutant eller? Nei, vanlig. Vanlig? Debutert her i fjor. Ja, ok. Hvordan gikk det da? Ikke bra. Ikke bra, nei. Så revansj i år? Ja, vi håper på det. Ja. Føler du selv at formen er bedre og at du har forbedret deg mot i fjor? Ja, herregud. Det er mye bedre. Alt er mye bedre. Ser veldig bra ut. Takk. Har du gjort noe annerledes i trening og diet og sånt, eller? Ja, jeg bytta coach, rett og slett. Ok. Hvem stiller du for nå? Nå stiller jeg full kaliber, men det er Strongbody som coacher meg. Ok. Og hvordan har konkurransedieten gått da? Veldig bra. Jeg hadde en lang oppkjøring, men det har vært en veldig fin oppkjøring. Nå starter du da? 1. desember. 1. desember? September. September, ja. Ja. Ja, da har du vært i gang en stund. Jeg har hatt mye fri og spisedager. Ja, ok. Ja, det har vært en grei oppkjøring. Jeg har hatt noen spisedager nå i siste, da? Nei, det er en stund siden nå. I januar, kanskje. Ja. Og såpass, ja. Så jeg har bare holdt meg til det. Lei dietmat, eller? Hæ? Er du lei dietmat? Nei. Spis så mye variert og god mat at det ikke er noe problem. Ja, da så. Det blir spennende å se da. Det blir det. Lykke til. Takk.